Hei ja, folkens. Vi skal ut på tur, men først har vi noen plikter å gjøre. Vi får manne oss opp med en sånn. Og så stikker vi på tur snart. Vi skulle ta oss en tur ut veldig tidlig. Håpet mitt å dra et eller annet sted det har, vann, da helst innsjø-typ. Akkurat nå på året så det veldig varmt på dagen, og det varmer opp vannet. Men på natten og kvelden så faller temperaturen ute, og på morgenen da så får man gjerne litt sånn vanndamp liggende over vannet. Jeg kjører forbi en del av Glomma på vei til jobben, mellom Fredrikstad og Sarpsborg. Der har jeg lagt merke til det siste at det er vanndamp som ligger over vannspeilet. Så får vi se hva vi får tak i morgen. Håpet er vanndamp over vannet. Men hvem vet? Vi får se hva tiden bringer, kanskje, ja. Vel, god morgen, i alle fall for min del. Nå har vi tatt oss en tur ut. Jeg snakket litt i går om å håpe å få tatt noen bilder som har litt den der dampen over vannet. Den dampen, den fikk vi ikke da. Det sikkert litt for små forskjell på temperatur i vann og luft. Nå klokka, skal vi se, 04:48. Det kan hende jeg har et sted på lur som har den dampen som vi tar på veien hjem, men når vi først her ute så tenkte jeg vi skulle ta et bilde av det bak meg her. Helt stille vann. Det eneste man ser noen fisk som vaker. Veldig fredfullt og nydelig, så tenkte jeg å ta det bildet her før vi prøver å kjøre videre til et sted som jeg kanskje kan få den dampen som jeg snakket om i går. Så da skal vi ta den bildet her først, og så tar vi det derfra egentlig. Som dere kan se her da, så har jeg igjen satt opp kamera. Vi har juksa litt, som jeg kaller det. Og vi har da den komposisjonen som jeg tenkte er sånn. Sånn egentlig så kanskje jeg egentlig ville hatt den båten vekk, men jeg tror kanskje det kan bli ålreit allikevel. Da har vi 1804 Sony-linser på. Vi tar vel det på 18. Vi har ISO 100, vi på stativ, da går det fint. F14 trenger vi vel ikke. Vi tenker vi går for F9. Da ender vi på en tiendedel sekund lukkertid. Kjører som regel alltid auto-hvit balanse. Det kan jeg gjøre om etterpå likevel. Tar du bildene dine i rå, så ikke det noe problem, og jeg har opplevd egentlig at Sonyen gjør et godt valg når det gjelder hvitbalansen da. Så vi får se da. Så er fokus på brygga her sånn, og så er det omgjør å få da brygga i fokus og vannet med den fine bakgrunnen. Så hva som er kult er jo da skogslinja, eller tretoppene som gjenspeiles i vannet her da. Så da tenker jeg vi snapper den, og så legger vi ut den akkurat nå.
Som dere så i går så var det jo 25 grader, eller? Nå står jeg i ganske tjukk jakke igjen. Det var vel 8 grader i dag på morgenen. Men det ser ut som det skal bli nok en super dag. Blå himmel. Sola står vel oppe om en... skal vi se her. Kvarters tid. Vi har jo da... Sola kommer her oppe. Så da blir det vel shorts og t-skjorte igjen. Men først så skal vi ta ett bilde til. Det som er så kult når du har så stille vann, at du får veldig klare og fine refleksjoner. Så da har vi en sånn enkel greie med noen gamle stolper til fortøyning egentlig. Men her tar vi da i portrett-mode på, eller portrett-stilling på kamera. Det vil si, ikke sånn, men sånn. Så vi går ned og ser, skal vise dere hvordan jeg har tenkt her. Dere ser jo de stolpene her borte. Og ser du på vannet her, så er det, ser på vannet her, så er det kjempestille, så da får du den fine refleksjonen. Vi har da fortsatt ISO 100. F9, og da ender vi på en åttendedel sekund. Og som du ser så har jeg snudd kamera i da, hva kaller det for noe, portrettstilling, eller portrett, ja, vi tar det portrett-mode. To sekunder selvutløser. Jeg tar også to eksponeringer her sånn, bare for at jeg vil prøve å få med litt av den fargen som er i gress og det på baksiden her sånn. Jordene og her oppe. Det gjorde jeg nå først, og så vil jeg ta et som er litt mørkere for å få det litt mer ja, mystisk, eller du kan med sikkert dra ned skyggen i etterkant, men ja, når jeg først står her så kan jeg like å ta det bildet, så har jeg det. Den vi tok i stad var da på en åttendedel, nå har vi en trettendedel, og da ligger vi ifølge minus, nei, ifølge kamera litt egentlig spot on. To sekunder selvutløser, og der har vi tatt den. Ja da, da har vi tatt en. Vi får med oss ett til før vi skal børne videre til det stedet som jeg snakket om som kanskje hadde den dampen. Men vi må ha med oss en til. Det er litt vanskelig for meg å peke, for jeg ser ikke helt hva jeg filmer, men her oppe et eller annet sted så har vi månen. Jeg vet ikke hvor godt den kommer til å komme fram på det bildet, men vi har også et nydelig tre her sånn, og vi har da vannet bak her sånn, og da trærne og skogen og bebyggelsen på andre siden. Jeg tenkte vi skulle ha med den. Jeg synes den grusveien som går her kan være en fin sånn slags ledelinje ned til tre der sånn, som da blir egentlig hovedobjektiv i bildet, men med da nydelig bakgrunn og den type ting. Der, F11. ISO 100, da ender vi på en sjettedels sekund. Vi fokuserer på treet, det er jo det som jeg føler at på en måte er hovedmotivet her sånn. Månen som jeg snakket om tror jeg kanskje ikke kommer til å synes så fryktelig her oppe. Men det må jeg nesten se når vi kommer hjem på en ordentlig stor skjerm. To sekunder selvutløser igjen, fokus på treet. F11, 1/6 sekund på ISO 100. Vær så god. Da var vi ved den andre plassen. Vi
ser ut som at vi kanskje heldige. Det blir vi stående midt I veien og ta det bildet, men det får gå. Det vel ikke så mange folk ute nå klokka fem eller sånt. Og det her blir ganske sånn jeg hadde tenkt det, tror jeg. Vil du se? Vi ser. Sånn, da har vi satt opp. Vi gikk for 1805-objektivet, men vi da på, skal vi se. Ja, vi egentlig på 105. Fokuserer der, og vi har to sekunder selvutløser. Vi da på ISO 100F9, og en 30-del sekund. Dette kan bli sprekt. Litt sånn mystisk stemning over den der sånn. Så jeg lar dere få se på den nå. Enjoy! Tusen takk for at du så på. Denne videoen ferdig for denne gangen. Jeg skal redigere denne videoen her. Jeg skal ta meg en kaffe, og vi ses igjen neste gang. Trykk like på videoen, og abonner hvis du ikke gjør det, så ses vi igjen. Takk for nå.